I dag skal vi på en ny eventyr igjen, der vi packet baggen. Og I denne omgang tenkte jeg skulle kjøre på med en Q&A mens vi ute på farta. Så tenkte vi skulle ta to spørsmål her, og så kan vi ta flere spørsmål underveis. Så skal jeg faktisk opp til en plass jeg ikke har vært før I Norge faktisk. Det nemlig Lofoten, som vi skal ha en tur til. Ja, jeg kaller det fortsatt Nord-Norge, andre folk kaller det ikke Nord-Norge. Men jeg har vært I Nordland før. Jeg har vært I Morana på ACR to års tid tilbake igjen. Det kanskje litt feil årstid å dra på, men vi kan alltid ta en tur til sommer når ting litt annerledes. Oppi der så skal jeg besøke en veldig, veldig god venn av meg som jeg ikke har sett på til jeg snart tre år. Så skal vi gjøre litt spennende ting der oppe. Men la oss hoppe inn I spørsmålet. Jeg tok en sånn Snapchat-runde der jeg la ut et innlegg sende inn spørsmål. Og første spørsmål jeg får da fra Kevin. Hvor mye tjener du på YouTube? Jeg ikke så kjempefan av å på en måte offentliggjøre alle tall. Det blir på en måte å spørre en helt random person på gata hvor mye man tjener. Jeg kan si som det ikke mye. Det vel underkant som en kanskje en 10-20 30% stilling på en, ja, en matbutikk takk om ja, det noe, ja, det liksom en liten sum, men det ikke nok til liksom livsopphold, betale leie, mat, strøm, internetlegning, telefonregning, og så videre. Jo større kanalen blir, jo kanskje større mulighet har jeg for det her I fremtiden at jeg kan leve av det. Lite penger for øyeblikket, men sånn det, man må bygge seg på YouTube. Vil du vært bonde eller yrkesjåfør om du ikke driver med YouTube? Nå har det så slik at hele familien min og det jeg har oppvokst med jo egentlig yrkesjåfør, altså lastbil. Det blir nok lastebil. Fordi bonde, det ikke min stil. Men jeg gjør opplegg med Kåre da, hvis ikke jeg setter videoene. Sveis og sper. Nei, la oss komme oss bort. Mistet nøkker. La oss komme oss bort til toget, og så skal jeg ta fly fra Gardermoen. Så da har vi kommet oss på togstasjonen, og vi kan jo fortsette med spørsmålet. Vegard Eriksen spør, kan du reise til Kåre igjen? Veldig mange som sagt har sett disse videoene her. Det har vært en av de mest populære videoene I hvert fall november, oktober-november. Helt vanvittig respons på videoene. Tusen takk for all støtte der. Altså, folk har vært gira på disse videoene her. Lage videoer med Kåre har vært fantastisk, så definitivt. Vi skal få til noe igjen til enten til vinteren eller til sesongen igjen. Vi får se hva vi finner på. Vi kunne tenkt deg å lage videoer der du sitter på med folk som kjører lastebil. Ja, faktisk. Vi hadde en video, eller jeg filmet faktisk en video I august med min venn Tony. Men dessverre så skjedde litt ting på den jobben han hadde. Så jeg valgte da å ikke laste opp den videoen. Men hvis det noen der ute som har lyst til å ha meg på en ja, lastbiltur, bli med en dag med yrkesjåfør, så let me know. Jeg tror folk hadde lyst til å se en video på det. Det et spørsmål jeg rekker nå. Nå kommer straks toget. Og så ta oss inn til Gardermoen. Spør. Hvor du ser deg selv om 10 år, og hvilken bil, drømbil, skaffer deg hvis du planer om det? Jeg håper at jeg får tak I en sånn, la oss si, et lite gårdsbruk. Et sånn, ikke direkte gård, men liksom et stort areal å være på da, med flere biler. Det var utrolig kult å gjøre om 10 år, hvis selvfølgelig ting skjer. Akkurat nå så ser det kanskje litt mørkt ut, men jeg vet ikke, hvis kanalen blir større, og man vokser større og blir større og alt det her, så det sikkert mulighet for det. Og drømmebil, det så mye man har lyst på, ikke sant? Det ikke bare, men en Raptor, altså Raptor F-150, eller G-Wagon, den helvetes bra bussen vi kjørte Mikas for ikke lenge siden. Fy faen, den var rå, ass. Neste stasjon Ja vel, hvor lenge har du holdt på med YouTube, og hva grunnen til at du begynte med det? Jeg har holdt på med YouTube I snart, eller over faktisk, 10 år nå med forskjellige kanaler. Og jeg startet med å filme liksom TV-skjermen med telefon da. Og etter hvert så begynte jeg med sånn gaming-kommenterer med en sånn her Logitech G35 headset som hadde helt revet mikk. Og grunnen til at jeg begynte med det var fordi jeg ville prøve meg. Nå har jeg vært igjennom liksom både forrige kanal og den kanalen her. Og den kanalen her jeg mest fornøyd med. Da skal vi også videre begynne med ganske folksomt her. Før, så... Ja, ok. Ja. Du vet, det en torsdag når Gardermoen fullt av kø overalt, og alt mulig, altså. Det mye folk her. Skal vi se da. Hvor fly med? DV-366, torsdag Norge. Så da jeg satt meg ned for å vente på fly ut til boarding, og Tete skulle svare på litt flere spørsmål der. Blir det mye Forza Horizon 5 fremover? Ja. Hvis du går ned på bonuskanalen min, som heter nesten samme som min hoved her, jeg ligger like beskrivelsen eller popper på skjermen her, så kommer jeg til å legge ut litt forskjellige Forza Horizon 5-videoer. Jeg føler at det passer best på min ekstra kanal enn hovedkanalen her. Hva liker du best med YouTube, altså kanalen din? Vel, det vel egentlig muligheter, så som jeg skal nå forstå, og nå skal jeg ta opp til Nord-Norge liksom. Det muligheter jeg får.
man lærer nye ting, og man stadig utvikler seg innenfor felt man aldri trodde man skulle komme i. For eksempel jeg driver med nå. Og etter hvert så kan det her bli en fullverdig jobb, og da kan jeg jo leve av det her i stedet for å være innom fucking snav. Alle nye kontakter man får, hvordan man utvikler nettverket sitt, og hele den gjengen der. Og selvfølgelig møte superfolk som deler samme interesse, og stå og skravle ihjel. Det skjer ganske ofte. Gleder du deg til vinteren? Hvis ja, jeg har en viss følelse på det kommer til å skje ganske mye vinter. Vi har noen planer. Vi har en god del planer, som altså innebærer å kjøre på isen. Hvis det selvfølgelig går igjennom, hvis vi får den vinteren, jeg håper vi får da. Det blir jo ikke vinter der jeg bor, men innover landet så er det store muligheter for å kjøre på isen. Hvordan går det med deg for tida? Jeg har egentlig nok å gjøre. Jeg sa det på farta, og det digger jeg, fordi det alltid nytt content, material til kanalen. Det har ikke vært stille. Det har vært stille en uke i år, og det var når jeg fikk dose 2 av koronavaksinen. Da var jeg dårlig en uke. Da var jeg faktisk ikke dårlig, så da måtte jeg avbryte planer jeg hadde. Så det kunne vært videoer som hadde kommet ut nå, men det ble det jo ikke selvfølgelig, for jeg måtte ta vare på meg selv, først og fremst. Men ellers så har jeg jo hatt veldig mye å gjøre. Skapt nye nettverk, skapt nye kontakter, hele pakka der, det vil med kanalen her. Og vi har filmet ganske mye, og det fortsatt videoer som ikke har kommet ut når jeg filmer dette her. Helt siden jeg fikk av den der fotlinka og dommen og det pisse der. Digger du på farta, jeg digger å lage content for dere, jeg digger jo med kanalen her. Som sagt, det en stor drøm om det her kan bli min inntekt, eller det kan leve i fremtiden. Tusen takk til dere som ser på videoen i hvert fall. Så det går veldig bra med meg. Jeg en person som liker å ha ting å gjøre, ikke sitte og glo i veggen. Og det gjorde jeg basically sist vinter. Så mye var jo fortsatt litt lockdown noen flere steder og de tingene der. Så det var ikke så mye som skjedde. Men nå er det det, og det digger jeg. Det går veldig bra med meg, selv om jeg ikke er mulig til å kjøre bil. Men jeg tenker ikke så mye over det egentlig. Gått over den kalde grininga, sukkinga. Jeg bare gir ikke å bry meg lenger. Det kommer tilbake igjen. Jeg har hørt og sett at du har fått en god del hate. Hvordan har du taklet det, og hvordan bruker du det på å bli bedre? Nå har jeg holdt på med YouTube i mange år. Etter hvert så begynner du egentlig å gi litt faen i hatkommentarer. Du begynner å gi faen i hva folk kaller deg, og jeg har blitt en veldig sånn kall det en kald person da, når det kommer til folk kaller meg ting. Man må liksom bare gå igjennom det. Man må liksom få høre det. Så jeg takler ganske bra egentlig. Jeg gir ikke å bry meg. Ting er at ok, da synes det menneske det om meg, om jeg feiter og vi tar det eller hva det er for noe. Da får den lov til å føle det. Og mine nærmeste og mine kompiser vet hvordan jeg er. Hvis ikke du kan respektere og akseptere hvem jeg er. Det et fritt land, og alle liker ikke alle. Jeg har også noen folk ikke jeg liker. Man blir bedre når man får høre det. Det utrolig hardt og drit og ikke lett. Jeg har slitet med hate i mange år. Til slutt så bare gir du ikke å bry deg, og det ikke morsomt lenger. Fordi hate er det samme som folk prøver å mobbe deg, ikke sant? Og etter hvert, du vokser opp og ser hvordan verden er, så til slutt så gir du ikke å bry deg. Og en annen ting er at du ser helheten i et annet menneske, om faktisk mennesket vil hjelpe deg å være kompis med å støtte deg opp, eller er basically litt rassør. Kan du ha en setup-video? Nå har jeg vel laget en setup-video på kanalen min før, men jeg vet ikke om det så vits nå. Kanskje når jeg flytter igjen. Jeg har en plan om at jeg skal flytte noen andre plasser, så kanskje da. Det ikke så mye som skjedd siden sist. Kan du nevne alle bilene du har hatt? Jeg har hatt en V70 første generasjon, altså 98-modell, like gammel som meg faktisk. Og så har jeg hatt en 2007 V70 andre generasjon, og så har jeg hatt en Lexusen, som var en 2009-modell, IS220D. Og det var det jeg rakk nå, for nå skal jeg gå bort og borde flyet, som skal ta oss opp til Nord-Norge. Så Nord-Norge var ikke så kaldt her egentlig. Velkommen! Hei! Hei, velkommen hjem! Long time no see! Ja, long time no see! Bare ha med halve Norge oppe i bagen. Ja, ja, gutten klarer han. Jeg jobber da vel som yrkesjåfør, eller bussjåfør også. Jeg løfter tungt. Faen, gutten får så treser og greier. Ja, kom hit, jeg må ha klem. Ja. Oi, ok, hvorfor langt jeg må si? Ja, det er lenge siden. Jeg føler jeg besøker sånne fortapte YouTuber hver gang. Ja, ikke sant, ikke sant! Og så ganske ofte med Espen, og nå er det Supercliff. Nå er det Supercliff. Når er han der på da? Når ble det begravesbanen opp å si? Det var 2018, ikke? Vi skal se hva denne helgen kommer til å bringe. Kommer til å bli jævlig artig! Og så må vi jo ta en titt med på den BMW her i dagslys. Så hjemme hos meg er det mørkt. Og her er det enda mer mørkere. Snart mørketid. Oh. Det er deprimerende. Jeg skulle ta en Q&A, men jeg tror jeg venter til når det faktisk er dagslys. For jeg har noen få spørsmål igjen. Jeg har ikke tatt alle da, skjønner jeg. Jeg har tatt en god del. Har du tatt mitt spørsmål? Nei. Åja. Ikke enda, men Simon kjører og det er såpass mørkt her. Og hvis jeg putter på lyset i taket, så forstyrrer jeg. Så jeg tenker at vi popper. Ikke forstyrr føreren. Ikke forstyrr føreren. Jeg tenker jeg skal hoppe over til når det er dagslys, og så kan vi fortsette derfra. Så velkommen til Lofoten. Det er en ny dag, og
Her har vi BMW til Simen i dagslys. Spekulert altså, altså. Her heter det vel, hva heter det her igjen? Valstad. Ja. Vi har bestemt oss for å ta noen bilder og sånt, og så litt shots av bilen her da. Ser du sånn, her har du typiske Lofotfjell, vil jeg si da. Med så snø på toppen, og så er det ikke snø nede her. Ja. Så er det en 320 diesel. Dette er en F31. Veldig god bil å sitte på med, faktisk. Den er en veldig god bil å kjøre, tenker jeg også. Jævlig god. Du er veldig fornøyd med den. Jeg er stor fornøyd. 2015-modell. Nei, men jeg har faktisk prøvekjørt noe sånt før. Å, du har det? Ja, ja, ja. Det er veldig kurante biler, faktisk. Ja, ja, ja. Funksjonene er Eco Pro Comfort, Sport og Sport Plus. Og der i Sport Plus er rattet vi så drithardt i svingene. Er det bakhjulstrekker eller firehjulstrekker? Firehjulstrekker. Det er firehjulstrekker, ja. Ja, ja, ja. Gutten er klar for vinteren opp i nord, han. Ja, det må man ha, vet du. Bakhjulstrekker fikk kanskje litt dårlig her. Ja, men det er mange som har det, da. Ja, jeg vet. Nei, jeg tenkte, nei, skal jeg ha meg en bil, så skal jeg firehjulstrekke. Jeg liker faktisk de bilene her. Og så må det være stasjonsvogn. Ja. Jeg synes stasjonsvogn er mye finere enn sedan. Så har han fått plass bak. Ja, og så har han svart bil og beige interiør. Ja. Det var kult. Det er ikke sånn beige det er i den E60, E61. Ja. Det er sånn stygt beige. Ja. Men det er sånn pent, jeg liker det beige. Ja, og så er det jo delskinn også. Altså, det er ikke din største bagasje. Nei, du har vært på sveitur med en annen kjent. Ja, ja, ja. Altså, det gikk fint med tre personer. Ja. Kjøtt mye. Nei, jeg er stor fornøyd, så nå er jeg helt slav i 5 år til. Så... Så mens vi er rundt og kjører, driver og leter litt etter steder å ta bilder av både Simen og bilen og det som er. Og så utforsker litt av Lofoten, det er jo veldig spekulert her naturhest. Så kan vi jo fortsette med Q&A-en her, slik at jeg da har fullført runden da, kall det det. Det er jo snart et halvt år siden jeg har laget en Q&A, egentlig. Når kan du kjøpe folkevogn? Da mener jeg en boble. Aha. Ja, men boble er jo egentlig jævlig stilig. Ja, det er det, men jeg vet ikke hvor populært det er blitt hos meg, egentlig. Jeg skal la kommentarfeltet for å styre litt. Det skriver om jeg skal kjøpe en boble. Jeg vet ikke hva, om det er interessant per dags dato, liksom. Gå veldig på det, egentlig, om det er et interessant innhold. Har boble som prosjekt spilt? Ja. Ja. Jeg vet ikke nå hvor interessant det hadde vært for dere, fordi der kjenner ikke jeg Sebas min så godt, liksom. Om det hadde vært noe... Jeg vet ikke om det hadde truffet. Så det sånn. Blir det noen videoer i Trøndelag? Det er i hvert fall planlet ett arrangement i Trøndelag til mai. Det er nemlig Kjøddal Motor Show 2022, som er da fra 7. til 8. mai. Så skal vi en tur til Trondheims Kjørdalsområde igjen da, i begynnelsen av mai. Før den tid og etter den tid vet jeg ikke enda. Spørs hva slags muligheter som dukker opp, hva som skjer egentlig. Det er ikke så mange ting på agendaen i Trøndelag nå. Kjørdal Motor Show, det kommer ut å skje i mai, 7.-8. mai, så hvis du bor i netten av Kjørdal, så er det bare å ta turen. Hvordan er det å drive YouTube med regler i Norge og retningslinjer? Det er ikke så vanskelig egentlig, altså fra erfaringsmessig så var min forrige kanal veldig sånn, det var mye vågalse ting, ting som ikke var riktig etter loven, og ting som ikke var så bra da. Dessverre så var det jo veldig lett å bryte de retningslinjene og de reglene. Dessverre, jeg har jo tatt en konsekvens utifra det. Det er ingen oppfordring til å bryte retningslinjer og regler, det kan jeg si med en gang, men jeg drev den forrige kanalen, så ikke sant, man tenkte jo ikke så mye over det. Nå har man jo fått en konsekvens, så da er det sånn at ok, da skal ting være riktig og sånt. Så det er mye planlegging, men jeg har blitt vant til det, hvordan jeg ønsker å ha min framgangsmetode, kaller det det. Hvordan jeg ønsker å ha ting, så hvis jeg er usikker på en ting, så kan man eventuelt søke det på lovdata og sjekke liksom regler og sånt da, hvis jeg er usikker på om jeg kan gjøre handlingen. Det er ideer på en måte jeg har tenkt på sammen med andre folk, eller meg selv, men har på en måte droppet det, for jeg ser at ok, det strider imot loven, kan få en enorm konsekvens. Man må på en måte følge litt med, så det er ikke så vanskelig, man bare planlegger litt ekstra. Men igjen så får man jo en stabil kanal, og selvfølgelig en stabil følgebase som jeg setter pris på, at man holder seg stureint da, som heter på godt norsk. Har du en rabattkode hos Ledhobby? Ja, det har jeg. Jeg har sagt det i gjentatte videoer. Det er da 8015, og da får du da 15% rabatt. Så han som driver Ledhobby, han har mye stasj på lager, så det er bare å sjekke ut. Hva skjedde med bordene du kjøpte? Fy faen i helvete. Bordene var kun et sånn PR-stunt, fordi det var en periode i rundt den tiden her i Fyr faktisk jeg filmet dette her, at folk maste noe inn i granskeven på sånn der, hva skal du kjøpe neste bil? Hva skal du kjøpe neste bil? Hva skal du kjøpe neste bil? Og jeg var sånn,
Jeg har ikke sagt at jeg skal kjøpe noen bil. Det var jo også like etter jeg fikk dette alt med førekortsaken og alt det pisset der. Hvorfor i helvete skal jeg kjøpe bilen jeg ikke kan kjøre den engang, ikke sant? Stygg de felgene på din bil var. Ja, jeg vet. Og det var sånn bil til malakk. Det var sånn kødd. Og så var det også det antenna. Ja. Den bilen der var aldri min. Det var faktisk en veldig god kompis av meg som kom på den ideen å lage et PS-stunt. Vet du når du får deg prosjektbil? Det har skjedd litt ting der. Jeg har penger til, ja, jeg kan si, jeg hadde jo en sånn Splice-innsamling der jeg fikk den summen jeg hadde håpet på, så tusen takk for det. Men problemet er at jeg har ikke funnet det enda, for det har vært litt konflikter her og der. Og på dags dato så har jeg ikke noe sted å stå og skru, for det har skjedd litt ting og litt sånn med falske venner å gjøre, og det pisset er basically backstab, jeg kaller det. Da har ikke jeg noe plass å være. Dessverre så vet jeg ikke helt når det kommer i plass. Det vet jeg har vært en god venting nå. Det er bare at jeg har ikke funnet noe, for jeg har kun vært rustflak der ute av en viss bil jeg ville ha. Den bilen har jeg bare gitt opp, så jeg må kanskje se litt på andre ting. En jeg skulle være hos, han var jo bare helt tullete, og kunne ikke stole på det, og prøvde å diktere over meg hva jeg skulle gjøre, og det var bare masse tull, som gjorde at jeg ble litt småterget, og det var ikke måte på. Det gidder jeg ikke, så der får det liksom satt litt utsatt, jeg vet ikke hvor lenge. Men jeg klager ikke, fordi jeg har per dags dato ganske mye annet content å legge ut foreløpig. Så meningen med den også, den prosjektbilen, var at jeg skulle ha et fullverdig content nå i vinter for han å filme, for han å legge ut ukentlig eller mer. Men det ser som jeg klarer meg kanskje uten det foreløpig, og pluss jeg får ikke kjørt den bilen uansett. Og det skal ikke være noen isbanebil eller noe sånt, i hvert fall i første omgang. Jeg tenkte det skulle bli på en måte en daily jeg kan bruke til seg hvis jeg får tilbake førekortet når jeg håper på det. Jeg vet ikke når. Jeg driver fortsatt og ser litt på det. Vær tålmodig. Hva er årets høydepunkt så langt? Smøla. Det må være Smøla. Årets sveisesperr. Og spesielt å ødelegge en E39. Sier du for deg noen gang at du kommer til å bli yrkesjåfør? Jeg vil egentlig si ja, fordi at når jeg får tilbake vanlig bilsertifikat, kan jeg jo begynne å fullføre noe jeg allerede har startet på å kalle det. Jeg har en grunnutdannelse til å ta yrkesjåførutdanningen da. På videregående gikk jeg Søre Samferdsel første året, og så transportlogistikk andre året. Jeg har liksom ikke fullført tredje året, for da man ut i læringsplass. Jeg fikk ikke tak i læringsplass tilbake inn i 2000, og ja, det ble vel 16-17 for min del da. Da har jeg på en måte vært støkk der, og så har jeg jobbet litt med andre ting, så ble det jo ikke noe videre jobb der, og så på en måte har jeg blitt litt sittende da, kan man jo si. Da sitter jeg den dag i dag da. Basically på NAV, fuck det der. Nei, jeg kunne faen vært NAV, bare på NAV, det er... Jeg liker det ikke, jeg hater det. Tenker i hvert fall å fullføre den utdanningen med å ta lastbilsertifikatet da. Klasse 2, som mange kaller det for. Yrkessjåfør er alltid noe jeg har lyst til å bli egentlig, fordi jeg har vokst opp med det. Min far har kjørt lastbil i mange år. Jeg har vært med på han mange ruter, mange forskjellige plasser og sånt, så jeg vil si at jeg er veldig godt kjent i det faget der, selv om jeg kanskje ikke vist det så mye på kanalen min. Jeg er veldig kjent med det. Kanskje ikke Aerotruck Simulator videoene viser det for å si det sånn på bonuskanalen min, men det er bare sånn for faen, for det er meg selv liksom. Jeg vil si ja, jeg vil tro at det kommer til å skje før eller siden. Og så er det litt sånne småplaner her og der som ikke jeg kan fortelle noe om, men hvis folk fortsetter å abonnere, og folk fortsetter å følge med på videoer, så kan det godt hende kanskje kommer en viss serie på det i fremtiden. At jeg tar lappen på tung bil. Bare hvis folk fortsetter å abonnere og fortsetter å ha den veksten på kanalen her, så godt hende kommer en video på det. Har du alltid vært interessert i biler, eller kom interessen mer frem etter du ble eldre? Nei, vi har jo alltid hatt litt veldig stor interesse i familien med biler. Fatteren har jo hatt litt forskjellige ting. Jeg fikk jo liksom en ATV når jeg var typ 9-10-11 år. Den klarte jeg nesten å være med bort til en sving og hele pakka, eller jeg var jo så ivrig på å kjøre ATV, vet du. Kunne vært jeg digger ATV når jeg var oppvokst med det. Det kjenner jeg at det kom imot den interessen jeg var såpass ung, for at den kjøpte en ATV til meg, og da surer jeg på den på sånn gammel traktevei som var nesten gjengrodd og sånn. Jeg ble introdusert i det, og så har jeg på en måte sett at fatteren har jo fikset litt forskjellige ting på bilene, familiemedlemmene mine da. Byttet bremser og på en måte fått en bil egokjent eller pakka, så jeg har lært litt og sett litt og vet litt da. Jeg kanskje ikke viste så mye på kanalen, men altså, man kan ikke alt. Man er ikke fullutlært. Bilverden vil alltid utvikle seg, og vil aldri komme endringer. Så da vet dere det. Jeg kan ikke alt, men jeg vil til å lære. Hvordan har du råd til å reise rundt overalt? Virker sykt gøy. Nei, det er jo det at dere følger med på videoer, dere ser på reklamen, donasjoner på Vips, streams, at folk liksom velger å støtte kanalen da. For det som støtter, jo større muligheter er til å dra steder. Jeg hadde ikke forhåpning jeg skulle dra til Lofoten den måneden her, liksom. Nå i november når jeg filmet dette her. Og det skjedde jo. Det er ingen tvang. Folk har hjulpet meg mye der, altså, til mye forskjellig, så tusen takk der. Så har vi til sist, Simen. Ja. Jeg er Simen, superklipp for en fettig god venn. Ja, du er noe fettig god! Åh, yes! Det var det jeg lo å vente på. Jeg bare ventet på det spørsmålet der. God
Jeg kan ikke si god morgen, men god ettermiddag, kan jeg få si. Eller formiddag. Ja, formiddag. Ja. Velkommen til en dag i livet mitt, for så vidt, for hans del. Tusen takk. Da har vi fått tak i to ganske spennende biler, selv om været her i fotbakken akkurat solskinn og varmegrader av den som er. Ja, men heldigvis er det årsøya i dag. Heldigvis. Ja, og ikke det dritt været som var i går. Det har snødd ganske mye på det fjellet der nå, ja, tror jeg. Ja, det har det, det har det. Det er litt av en natur oppe i Lofoten her. Men det er ganske vild natur her, men altså to ville biler vi skal sjekke ut i dag. Åh, jeg gleder meg. Jeg hadde aldri håpet på å gjøre det oppi her, egentlig. Nei, men en gang må jo være din første. Det er sant. Du skal jo sette Lofoten på kartet nå. Faen, du hører den i bakken av dere. Åh, satan. Ja, du hører den i bakken av dere. Ja, ja, ja. Vi har da en Audi RS6 2016-modell og en Nissan Skyline R34, og der kommer den. Og da kommer begge bilene. Ja, begge bilene kommer. Åh, se på den der da. Oh my god. Åh, det så tøft. God dag igjen. Så er vi her i sexen. Fy fader altså. Ja, det tøft. Jeg ser bare glis ut i han. Og ja, Simen satt seg inn der, ja. Ja, jeg tror bare ikke satt inn der. Hva vil, okay, hva vil du først? Vil du RS6 eller vil du Skyline'en? Jeg vil ta Skyline først. Ja, hvis jeg grunner for deg da. Ja, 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 altså. Ja, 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 ja. Hvor ofte har du vært i Skyline'a? Aldri. Har du ikke det? Jo, Ole sin. Ok. En gang. Vi må skremme Simen i Skyline'en. Ja. Vi må skremme den. Nei, nei, kom her, hvor du driver risker her. Jeg er litt nervøs. Det er jo feil årstid nå. Ja, ja, ja. Men det ser noe oppvært ut på E10-en, så. Ja, det er godt å høre. Vi får prøve. Ta nå, Simen. Ja. Ta over. Det er greit, da. Å, da, men ikke. Ja. Jeg sitter bak andre siden, eller? Helvete åpner den her bilen. Å, den er det? Ok. Bakkestart er ikke noe god venn. Å, det er såpass. November i Nord-Norge med Skyline. Ja, ja, det er god knall. Ja. Du vil si at man koser deg inn i der nå, eller? Ja, du kjenner meg. Tenk godt å se det. Fy fader. Jeg lurer på hvordan Simen har det skal alene nå, jeg. Tror jeg andre gang han sitter på en sånn bil. Han er for noen, det. Ja, mens jeg er sånn, skal vi se? Litt mange ganger. Så jeg vet hvordan det er, men han tror jeg kommer til å få litt sånn, ja, kall det sjokk. Fin Skyline. Ja da, fornøyd med den. Ja. Hvilken årsmodell var den igjen? 2000. Han har gått i Japan i begynnelsen, og så har han gått i Tyskland til Norge. Var det såpass? Fikk han hit i 19. Ja, i 19, ja. Det er to år siden. Ja. Nice, nice, nice. Hvor mange helsekrefter er det den igjen? Han er godkjent i vognkortet med 503. 503, ja. Ligger vel på en 450-500 nå. Var det såpass, ja? Helt på det laveste, for jeg må på mopping. Det er ok. Bakra ut så han må benkes. Man skal jo fra 0,85 på ladetrykket til 1,7. Åja. Og regner med 6,50 på jorda. 6, ja. Det er ok. Mellom 600 og 6,50. Hvem hadde trodd at vi skulle på tur med en Skyline i dag? Det hadde ikke jeg. Her sitter vi. Stappa inn i en familiebil med, hva var det, 720 hester? 720 hester. 1000 newtonmeter. Å fy! Men det er så drøyt med de bilene at de er så superhagelig å kjøre. Så du merker liksom ikke, ja, mindre i full gass da.
Unleash the beast. Ikke helt optimal det være I dag, men jeg får bare være av. Sånn det når man gjør spontane ting. Jeg tror Simon ikke den type som har vært så mye på med I dette miljøet. Du har jo sikkert, du vet jo litt hvor jeg kommer ifra når det kommer til miljøet og sånn. Ikke Simon har vært med på det før. Så jeg tror ikke han helt vant til den det syke pådraget som enkle biler. Er du på meg I en tunnel her? Passasjeren, han vet... Nei, han vel helt rundt, jeg kan. Hvordan går det, Simon? Det går jævlig bra. Fy faen, hvor jævlig hjertelig det var. Ja? Ja, ja, ja. Er det gøy? Jævlig gøy. Skal vi kjøre utover mot Henningsvær, så speider du om du ser noen fine plasser. Du skal hit etterpå, det sikkert visst. Ja, selvfølgelig. En sånn blå? Og blå! Det basic blå, så jeg måtte spørre ham. En sånn kiss. Kom igjen, kom igjen! Ok, så vi har nå ut på, vi er nå på, ut på Henningsvær. Ja, Henningsvær. Åh, det her jo perfekt! Oh my god! Jeg blir så sånn der, helt sånn... What? Søring I Lofoten. Ja, det her, ja, jeg en søring I Lofoten, det ikke kødd engang. For det eget hjemland. Ja. Oh my god. Oh, fy, det rakkeren for en perfekt. Welcome to Lofoten, motherfucker. Wow. Det så spektakulært å se på det her. Så med snøtopper. Wow. Det fantastisk, ass. Fy fader, altså. Og nå kommer den. Koser du deg? Fy faen for den bil! Det gjorde seg med den vasken, ser jeg. Ja. Det blir jo litt shit I novembervær. Det får bare være, tenker jeg. Liksom, sånn her. Satan for noen fine biler. Nei, du står akkurat med samme retning. Det mye penger. Å, herregud. Det spregger meg ikke. Filmer jeg driver ut av bildet nå, vet du? Ja, ja, jeg tok bildet mens jeg filmet, så... Det verdt å reise Lofoten likevel. Det bra når du har to biler som dette her. Fy faen, altså, det så sykt. Den og den. Vi var med en tur med den I går kveld, og den syk 720. En sånn bil bare vilt. Basic familiebil, og den har ikke jeg sittet på enda, og det skal jeg være på vei tilbake igjen. Vanskelig å bli lei av. Ja, nei, det blir...
vært med på lenge, ass. Fy faen! Så da har vi kommet til veiens ende i denne turen her for denne gang. Og det bestemt at vi skal ta en tur til sommeren igjen. Ting som må komme på plass før vi kan liksom, ja, fastsette en dato da. Så det blir gøy. Nå har jeg fått sett hvordan Lofoten på, ja, hva skal jeg si for noe, før jul, før vinteren egentlig. Så vinteren begynner jo nå liksom. Helt sjukt landskap her med, som jeg har sagt flere ganger, med snø i toppene. For når vi kom hit så var det ikke snø i toppene. Men over helgen så har vi kommet snø på toppene. Jeg synes det helt magisk å se det. Nei, Simen har jo gått og snakket om denne skalaen her i hele går og hele, nesten hele dag, og han helt sånn der spinnvill, vet du. Fette det, så reaksjonen hans da. Fantastisk å få blitt med på det. I til og med november fikk ut både R6'en og Skylinen etter film i fucking november. Vi ses til sommeren igjen oppi det her. Nå skal jeg ta tur ned til ja, Evenes, også Østland igjen, der jeg tilhører. Ja. Veldig mange sier tilhører Nord-Norge. Jeg kommer til å sove deg. Du er velkommen hjem igjen, ganske snart. Nei, ikke kom igjen, jeg har bare stått. Jeg har ingen gener i nord. Ja, det sier de alle. Oi, oi, oi. Og med det, takk for at du så på denne videoen her. Og vi snakkes en senledning. Husk å følge han soppen der. Ja. Jeg regner vel med at du legger det her nede på skjermen. En av plass foran. Fin dag videre. Ha det godt! Ha det bra.